Trond Espen Seim, Norges, ja, Nord-Europas, kanskje verdens kjekkeste mann, med i P3s kortfilm Cop DJ. Og alle de andre på kortfilmen, de måtte på audition, men ikke Trond Espen, fordi han så flink han. Men han egentlig det? Nå skal jeg ha en audition med han, og du skal være med. Du har uttalt at du kan spille alt. Nei, det har jeg ikke sagt at jeg kan spille alt. Jeg vil spille alt. Tenkte du, det en Stanislavski tradisjon du bruker, ikke det? De sier så. Ja. Da lurte du på en helt sånn, begynne med en grunnleggende øvelse. Ja. At du nå går på plassen der, og så legger du deg ned på bakken, ja. Og så våkner du opp og ser verden for aller første gang. Det er sånn grunnleggende basis. Det er VK1 drama. Jævla vått da! Det er veldig vått. Vi må ta på låvebroa. Ja. Det er alt for vått på gresset. Ja. Litt sånn divan ikke gjør det, selvfølgelig. Trond Espen Seim våkner opp og ser verden for aller første gang. Det som er så jævlig, vet du, at nå blir jeg avslørt hvor jævla dårlig jeg er. Vet du hva det er? Du lignet på Nulla sånn da? Nei. Morten Harket. Nei. For du lå og følte for mye. For de sa at du lå og sa... Du var liksom... Du søter deg til. Du søter deg til. Ja, du søter deg til. Og når du våkner opp, så er du helt nøytral. Ja, ja. Tenk da at du bare... Alt. Du må være helt blank. Da skal jeg prøve det. Helt blank. Tenk at du skal være litt dummere enn du egentlig er. Og så er det en øvelse her, som jeg må faktisk si, jeg gjorde det veldig godt på dramalinja. Ja. Det er jo da at du skal smelte som et stearinlys. Fy faen! Og det kommer vi selvfølgelig til å speede opp, for dette er jo en sketsj. Hvorfor har man den øvelsen egentlig? Det vet ikke. Det må være en jævla piss. Men hvor er det jeg skal smelte fra da? Du smelter jo fra deg. Jeg smelter jo fra toppen. Smelter fra toppen, som alle lys gjør. Ok, da smelter jeg altså først. Altså, egentlig ville jeg smelte sånn. Ja, da gjør du det. Stol på deg selv nå. Du virker litt usikker. Ja, øvelser synes jeg var veldig rart. Men jeg skal prøve. Ja, skal vi se her. Jo, jeg tror det blir sånn det også. Det var alt for raskt. Ja, men faen, det driter jeg. Alt for jeg er bare glad timen er over. Okay, men vi har en hovedøvelse her nå, ja. Som er nå her. Kan du være en mixmaster? Nei. Hva er mixmaster da? Jeg bare går rundt og rundt. Ja, ja. Nei, men jeg vil gå sånn, jeg. Det synes jeg er en bra mixmaster. Jeg elter. Jeg elter sånn. Da får jeg feeling av å kjenne egget, kjenne sukkeret. Sånn. Og så blir det eggedosis. Det var veldig fint. Jeg synes det var mye mer å gå rundt og rundt. Kan ta en siste en. Kan du være en fyrstikk? Målet er å bli tent samtidig som den dør. Da er dette fyrstikken. Ja. Dette er da... Det blir bare tull. Okay. Se inn i kamera. Og så er det. Var det en fyrstikk? Det var en fyrstikk som ville bli tent. Det var veldig bra. Yeah.